My bitch got a body like Alba. What up, dog? I'm the alpha. So you better watch out, bro. Little cream, see you in the big rockin' thumb, it's like the same thread. Hey! Raindrops, drop top, smoke it up, cook it up, hot box. Yeah, that, that, that. Yo, halvringens, mitt navn Fredrik, velkommen tilbake til enda en ny storytime. Jeg fikk så rasterblattet til mye kommentarer og likes på den forrige storytimen jeg hadde. Så derfor tar jeg og kjører på med en ny. Den storytimen her tar plass til for lenge siden, hvor det var en av første gangene jeg var i Oslo. Og visste selvfølgelig ikke hvor man kjøpt billett, så derfor fikk jeg 950 kroner i bot. Og da bare kjører vi. Så hele historien her nå startet i høstferien, hvor jeg dro til Sandefjord til min bestekompis som heter Sumare, som jeg har kun kjent gjennom nettet. Han kom til Trondheim en gang i en helg, og så dro han igjen, og så kom jeg til han i en høstferie, hvor vi bestemte oss på en torsdag å dra til Oslo, for å da henge på Nordic kontorene og rett og slett bare være i Oslo for å ha fett sammen. Så da vi da dro til Oslo, så skulle vi også møte en youtuber som heter Birgitte Alvik. Hun var også med en god venninne av oss som heter Maja. Og vi skulle da møtes for å da være sammen og kose oss sammen, for det faen altså. Nei, heter Maja? Nei, hun heter Maylin. Maylin. Faen, hva heter hun? Åh, hvorfor må hun ha så vanskelig navn, enkelte folk altså? Jeg skjønner ikke det. Hun heter Maylin, heter hun. Maylin heter hun. Ok, da henger jeg. Så, jeg, Ulrik, Maja-Len og Brite, vi skulle møtes på Oslo City. Og vi brukte sikkert en halvtime med at ingen var i andre, for vi fant oss aldri. Jeg hadde aldri vært på Oslo City før eller, og det hadde sikkert ikke hun eller, så vi fant jo aldri hverandre. Så det tok sikkert en halvtime til å finne hverandre. Men når vi endelig fant hverandre, så dro vi da til Nydalen. Og det her liksom hele historien, ja, blablabla, dere greiene der, tar plass. Fordi vi skulle ta T-banen. Jeg husker jeg sa det til Ulrik, at, vet du, jeg vet ikke hvordan man får tak i billett i Oslo. Jeg har ingen anelse, og kjenner billettkontrollen nå, så vi rett og slett fucked. Ok, så vi satt oss på T-banen som dro da til Nydalen. Så vi dro nå fra Jernbanetorget, hvis jeg ikke husker feil. Og vi kom ikke så veldig langt. Vi kom vel fra den lengste strekningen, som er fra Nasjonalteatret til, hva skal jeg si, masse Nasjonalteatret, Majorstuen kanskje? Jeg vet ikke, jeg husker altså at egentlig ikke på hva som er neste. Men i alle fall, så vi satt der, vi snakket jo, ja, det var egentlig litt sånn kleint egentlig, for det er Ulrik, vi kjente hverandre ganske godt, og vi snakket ikke så veldig mye egentlig sammen, det var ikke meg eller lite, eller så var det litt sånn småklitt sånn egentlig, for det var jo første gangen, andre gangen tror jeg vi har møttes. Var det, både Ulrik og Birgitte, så det var litt sånn småkledd egentlig, det var det, men det var egentlig veldig, veldig artig, og det er jo sånn du startet et veldig godt vennskap på, men det er jo litt sånn småkledd i starten, men det synes jeg bare egentlig var ganske artig. Det handler også veldig mye om innsiden din om du ønsker å gjøre det klent eller ikke, så ja, nå snakker jeg bort fra temaet, ok. Så i alle fall, når vi kommer på setningen fra, ok, jeg sier Nasjonalteatret fra Majorstuen, beklager for dere som er i Oslo som vet dette bedre, jeg bor i Trondheim, jeg er dum som bare det, så ja. Da kjører vi på. Så da kom det to stykker. Det var to kraftige. Det var en mann og en dame. Veldig kraftige personer, altså. De så ut som, beklager for å si det, de så ut som noen uteliggere. Sånn som noen narkomaner. De så ikke bra ut helt tatt. Men de merket at de gikk med en eller annen kortterminal. Og det gikk da en person bak med et sånt skilt eller en kort. Hva heter det? Som liksom bekreftet at ja, det her er fra utdeling. Så vi hadde jo ingen... Jeg så det, det var bare sånn, å nei, det her er kontrollen, altså. Men i alle, hvorfor er ikke de uniformert, skulle du si? Nei, uniformert. Hvorfor er ikke de det? Men det gir jo ganske mening. Hvis de går sivilt, så er ingen som vet at de er da kontrollører. Så de gikk jo egentlig forbi alle sammen og stoppet med oss først. Så jeg tror vel egentlig kanskje at de gikk på samme plass som oss, bare de ikke har hørt oss. For jeg så at de gikk bare forbi alle sammen, da. Jeg tror at de mistet noe kort, sånn, så jeg bare sånn, er det kontroll, er det ikke, eller bare noe sånn tulle. For de kom jo, det så ut som noen uteliggere, men de hadde ikke noen finne klær, det var skittende klær, det var et hull, og det var ikke noen finne klær i det hele tatt. Så jeg ble jo egentlig ganske fortvilet, egentlig ganske sjokkert av hvordan de ikke engang var informert. Men at de hadde sånne klær, jeg husker akkurat hva de var på en, det var ganske skittet, det var ganske filet, det var så ut som noe de hadde brukt i kanskje sånn 20 år. Så han spurte oss om vi hadde billett, og selvfølgelig så har vi ikke billett, men eneste person som hadde billett, det var jo Birgitte.
Selvfølgelig, det var Birgitte som hadde vi latt. Vi hadde endagsbillett. Men hvor kjøper vi endagsbillett da? Her har vi en blond gutt fra Trondheim som ikke engang tar buss til Trondheim. Tar sjelden buss til Trondheim i hvert fall. Jeg tar nesten alle buss. Kjapt. Og så skal vi bise seg ut på en stor by. Hvor de har trikk, hvor de har T-bane, hvor de har tog og hele bakken der som går rundt i byen og overalt. Jeg bare, hvor kjøper du billett han egentlig? Det virker sikkert utrolig dumt å si det her, men altså, hallo, jeg visste ikke om det. Første gang jeg var i Oslo, alene, så gikk jeg på bussen, uten at jeg visste at jeg måtte ta billett. Jeg sa ingenting i det, jeg bare gikk og satt meg med bussen, helt rett. Og da valgte jeg til at Ulrik må betale bot, og jeg måtte betale bot, og Mylene måtte også betale en bot. Så det var basically hele historien. Nå skal jeg ende litt randje happy. Skal jeg ha en sånn happy ending på en stund her? Så dro vi til Nordic. Vi...